Nøkken! Dette her er Silje, og jeg heter Amalie. Nå skal vi vise dere outfiten vår, siden Silje ikke greier å si noe, så må jeg snakke alt. Forresten, der er siljemusa.blog.no, og min er amalie.sss.blog.no. Og hun tister for hun ikke greier å snakke noe som helst. Og nå ble det lyset litt rart. Ja, og nå skal vi til outfiten. Vi tar min først, så du får puste litt. Ja, dette skjerfet her kjøpte jeg på en sånn butikk i Sverige, som jeg ikke husker helt hva heter, fordi den hadde så skikkelig langt navn. Men det var på sånn shoppingsenter i Charlottenberg. Det er dine nye klær! Ok. Og denne genseren er fra Hennes og Møvrits, of course, liksom. Og den Hennes og Møvrits. Så er grå genser under, som også er fra... Nei, den er fra Bitbok, unnskyld meg. Den er helt grå, den er skikkelig kjedelig. Og så denne buksa er fra Cubus, av verdens kuleste. Du vet vi faktisk må legge ut det her. Ja, ikke sant? Og så sokkene mine da. Det er Trysil-sokkene fra Europris. De er faktisk veldig gode og laget av ull. Ok. Og nå filmer du meg da, ikke? Bare bakken. Ja, og nå skal Silje vise outfiten. Ok, buksa mi er fra Veromoda. Ah. Så er stilungs på meg. Som er fra et eller annet sted. Og forresten, jeg hadde også stilungs, men den er fra Kubus og er lysblå, så det er ikke spennende. Urvangsokker. Ja, stå stille. Ok, urvangsokker som er fra et eller annet sportsbutikk, sikkert. Og genseren min er fra Jack & Jones, wow. Og så, det er skjorta mi. Ser ikke sånn ut. Oi, sånn. Og den er fra... Det er sånn Johnny Lee's Home-greie. Og den er fra Urban. Wow, Urban. Wow. Jeg forstår bare ikke hva vi har manus. Ha det bra! Nei, vent da. Det kommer konkurranse på Silje sin blogg. Vent da, det kommer konkurranse på min blogg, og jeg skal anbefale blogger. Vi skal gå inn på Amalie... Tre S-er. Ok. Tre. Ok. Ha det! Ha det!